jobbe med folk og møte folk i butikken og kan hjelpe dem å finne varer og sånn. Så på en måte den at jeg lærer mye om bedrifter og hvordan det er å jobbe i butikk. Og så får jeg også den sosiale delen, kan du si, med å jobbe med kunder og sånn. Så det er jo artig til en viss grad, selvsagt. Det er jo første gangen her på butikken at jeg har lærling i salgsfaget. Sånn at det her får jeg virkelig lov til å lære av Margit fra A til Å. Så det blir kjempespennende. Og da er det jo fra varen kommer inn i butikken til en skal ut. Det er jo turnus som det jobbes. Vanlig 7-timers dager, og så er det jo noen dager som er lenger. Så du heller får fri senere, da. Så hvis du jobber en dag fra 7 til 5, så har du kanskje fri en dag neste uke. Jeg tok service for at det var det jeg syntes var mest innbydende, og det jeg syntes var artigast av de linjene som var på opptak. Så gikk jeg salgsservice og sikkerhet andre år. Det beste det er å se utvikling fra uke til uke, se at de lærer nye ting, behersker nye ting, lærer seg gode salgs- og eksponeringsløsninger og sånne ting. Det gleder en butikksjef. Altså, når du jobber i butikk så har de jo en sånn håndbok som oss har, liksom, som oss følger. Så det er jo reglene i butikken og sånn som du jobber etter reglene. Så har du jo en lærerperma da, som jeg går ut ifra og jobber ut ifra. Blame it on my own supply. Blame it on my ADD.